Mange takk for invitasjonen her til Steinsdalen bedehus. Jeg har aldri vært inne her før, men jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har kjørt forbi på utsiden. Det er ikke få. Og så synes jeg på en måte at om jeg ikke kjenner lokalet eller huset fra innsiden, så kjenner jeg liksom dette området her som jeg står. Siden dere er så flinke å legge talene på YouTube, og så får man del i denne gode forkynnelsen som er her på bedehuset. Mitt navn er altså Jon Tore Li. Jeg er 61 år, og jeg er utdannet psykiatrisk sykepleier. Jeg har jobbet i over 30 år ved forskjellige psykiatriske institusjoner i Bergensområdet. For tiden så jobber jeg ved Betanien DPS, distriktspsykiatriske senter, som ligger i Fyllingsdalen, ikke så langt fra der som jeg bor. Jeg har menighetstilknytning i Delkbergen, har sittet i eldsterådet der i 12 år nå. Sammen med blant annet Jan Bygstad, som jeg går ut ifra de fleste her kjenner til. Jeg hører til blant de som skriver talen, for min egen skyld i hvert fall, så jeg ikke havner på vi åtta, men jeg skal prøve at ikke det blir kun ren opplesning da. Så la oss fortsette å be. Gode Herre Gud, kjære Jesus, du er vår trøster, du er vår frelser. Du ser vi er samlet en flokk her i dag for å høre hva du vil tale til oss. La det som jeg sier her i dag bli til trøst og oppmuntring for den som hører. Og la det som jeg har forberedt være etter ditt ord og din gode vilje. Amen. Jeg har jo forstått det sånn at man er ganske frittstilt når man taler på en sånt bedehus en søndagsformiddag. Men jeg har nå gått til det som er prekentekst i kirken i dag, til Matteus, det femte kapittel. Og vi leser versene fra 10 til og med vers 12. I Jesu navn. Salige er de som blir forfulgt for rettferdighets skyld, for himmelriket er deres. Ja, salige er dere når de for min skyld håner og forfølger dere, lyver og snakker ondt om dere på alle vis. Gled og fryd dere, for stor er lønnen dere har i himmelen. Slik forfulgte de også profetene før dere. Dette var ordene, hellige far, hellige oss i sannheten, ditt ord er sannhet. Vi er altså i Matteus, det femte kapittel, og når vi hører det, så vet vi at vi er i bergpreken. En av verdens mest kjente taler, og av de taler som er aller mest sitert gjennom historien. Jesus har en stor folkemengde som følger ham. Bokstavelig talt, går etter ham altså, der som han går. Vi sier jo om oss selv at vi følger Jesus. Men her er altså en stor folkemengde som ser ham, hører ham og følger ham der han går. Vi er i begynnelsen av Jesus sin gjerning, og det fjerde kapittel er meget innholdsrikt med både Jesus som fristes av den onde i ørken. Han kaller de første disiplene til seg, han forkynner ordet og helbreder folk fra mange sykdommer. Ikke underlig at dette satte folkemassene i bevegelse, og mange lurer nok på hvem er det for en som kan si og gjøre slike ting. Vi leser at mennesker har fulgt ham helt fra Jerusalem, fra Dekapolis, som var hele 10 byer hovedsakelig i Jordan, og også fra landet bortenfor Jordan. Jesus er ved inngangen til sitt virke ganske så populær, ser vi. Det er nesten uvirkelig at det bare går vel 3 år, det er den vanlige beregningen av Jesu virke på jorden, så roper folket, korsfest, korsfest, bort med denne, gi oss Barabbas. Bergpreken slutter i kapittel 7, vers 29 med ordene, da Jesus hadde fullført denne tale, var folket slått av undring over hans lære, for han lærte dem med myndighet og ikke som fariseerne. Med myndighet, ja. Ante de hvem de lyttet til? Tenkte de på dette, at Gud selv som menneske Jesus Kristus var nå deres lærer? Vi vet at det etter hvert ble mange oppfatninger og stridigheter rundt Jesus og hvem han var. Omtrent slik som der i dag.
Når mennesker lytter til Jesus i Guds ord i dag, blir man slått av undring. Eller legges det vekk og pyntes på, slik at folk ikke tar anstøt. Og med det spørsmålet så er vi liksom inne i dagens tekst. Salige er, sier Jesus. Og går man til ordbøkene for å se hva dette ordet betyr, finner man mange slags definisjoner. Lykkelig, glad, velsignet, med mer. Ordet salig brukes jo knapt i dagligtale, og det høres vel bare i kirker og bedehus. Men det er altså ikke først og fremst en god følelse, selv om den siden også er med. Det stikker dypere enn som så. Og jeg synes sangen «Salige visshet, Jesus er min» setter det i rett fokus. En salig visshet om at jeg tilhører Jesus, også i vansker, motgang og trengsler, slik vår tekst sier. Dette er jo ord fra Jesu egen munn. Saligprisningen er frem til vers 10, inneholder på mange måter gode og fine egenskaper, kan vi si. Ting som vi opplever som positive. Positivt er jo et fremmed begrep for Bibelen, og vi skal nok være forsiktige med å bruke både det og begrepet negativt i en sånn sammenheng. Det kan gi helt gale tanker for oss. Men altså, å være fattig i ånden, og sørge, og hungre og tørste etter rettferdighet, og være barmhjertig, og være ren av hjertet, og å skape fred, er store og dype karakteristikker de fleste mennesker kan ønske seg. Og så knytter Jesus løfter til alt dette. De skal trøstes, de skal mettes, de skal arve jorden. De skal se Gud og kalles Guds barn. Når vi kommer til vår tekst i vers 10, så slår det liksom over i en litt annen melodi. Salig er de som blir forfulgt. Ja, ikke av hvilken som helst årsak, men for rettferdighets skyld. Og løftet som knyttes til forfølgelsen er av de aller beste og storslagne. For de skal arve Guds rike. Forfølgelse, altså. Hvem sier at Bibelen er utdatert og uaktuelt? Vi kan jo se hvordan mennesker går frem mot troende over hele verden og dreper dem i stadig større antall. Tall fra organisasjoner som Åpne dører, Stefanusalliansen og andre tyder på at over 200 millioner, kanskje så mange som 300 millioner, det vil si en av åtte kristne, forfølges over hele verden. Fremveksten av militant islamisme er av de årsakene som nevnes av World Watch List. Store deler av Afrika er rammet av dette. Kristne drepes, voldtas, barn kidnappes, og mennesker tvangskonverteres til islam, bokstavelig talt med kniven på strupen. Og i Nord-Korea sendes kristne til konsentrasjonsleire der ingen kommer levende fra det. Og mange av dere kjenner fra vårt eget land saken til Kiros, som sitter på Trandum og vil være i livsfare om han sendes til Iran. Dette mulla-styrte landet, som oppfatter en kristen som frafallen, og hvor det å si at Gud har en sønn er blasfemi. Det kan medføre dødsstraff. Så la oss huske på Kiros i bønn, slik at han kan bli satt fri. En god nyhet gjelder Vesam. Den e-posten fikk jeg nå i morges fra Jan rett før jeg reiste. Han har vunnet saken, og det blir antagelig ikke anke. Så hvis dere kjenner Vesam, så har han mest sannsynlig nå fått opphold i Norge, og det takker vi Gud for. Og Jesus har forsikret sine venner til alle tider at forfølgelse vil komme. Har de forfulgt meg, vil de forfølge dere, sier han. Vi har et skjebnefellesskap som vi deler med vår frelser og tar opp korset når vi følger ham. Det er menneskets ondskap vi møter på denne måten. Ondskap som vi vet vil øke i styrke og omfang ettersom tiden går og vi nærmer oss historiens avslutning. Jesus sier dette i Matteus 24 i sin endetidstale, at fordi at lovløsheten tar overhånd, vil kjærligheten bli kald hos de fleste. Lovløshet altså, det er årsaken.
Guds bud og forordninger holdes nede, og dermed så øker hat, kynisme og vold. Jeg synes å se at det stadig snakkes mer og mer om kjærlighet i samfunnet vårt, men at man finner den stadig sjeldnere. Og når Jesus innleder talen om endens tid, så er det første punktet han tar frem forførelse. Mange skal stå frem og si at de er Messias, og de skal føre mange vill. Forførelsen har jo den egenskap at det er ikke så lett å si hvor den kommer fra. Kanskje derfor er det at Jesus legger særlig vekt på det og sier mange vil komme i mitt navn. Om ikke vi kjenner forfølgelse på livet løs her i Norge, så kan det for barn i skolen, for eksempel, være ille nok. Mobbing av kristne barn og unge, og de som kommer fra kristne hjem, kan være grusom. Det har jeg selv sett, og dere er nok sikkert også kjent med det. Så er det ikke så lett å glede seg over dette. Jeg tror ikke vi skal det heller, men gleden skal ligge i årsaken til denne plage, at vi hører Jesus til. At vi er kjøpt med hans blod, og at våre navn er skrevet i livets bok. Det kan vi glede oss over, at han vil bevare oss i de naglemerkede hender gjennom alt vondt. Så er det mange trosretninger og religioner forfølges. Jeg har sett at alt fra ateister, Jehovas vitner, hinduer, muslimer osv. er forfulgt av annerledes troende. Fengsles, tortureres og drepes. Og som kristne skal vi alltid gå imot enhver umenneskelig og krenkende handling mennesker utsettes for, uansett hvem de rammer. Og ikke minst har den kristne kirke gjennom århundrene forfulgt minoriteter, og da særlig jødene. Det fortelles at jødene i europeiske land spikret igjen sine vinduer under den kristne påskehøytid, for da hadde mange prester rettet skytse mot jødene og kalt dem Kristus mordere. Og i det vi kaller oss lutheranere, kan vi godt kjenne på bedrøvelsen over Luthers skrift om jødene og deres løgner, hvor han går fryktelig ut mot dem. Men samtidig huske at å være lutheraner er ikke å være enig med personen Martin Luther i alle ting, men å holde seg til de lutherske bekjennelsesskrifter. Og jeg tar med dette at jeg synes jeg ser noe av det samme i dag, i hatet mot Israel som skal boykottes og straffes av hele verden. Denne lille stat som den eneste jødiske stat i verden, omringet av mengder av araberstater og islamske stater, er fortsatt verdens hakkekylling som stadig får resolusjoner mot seg. Hva er dette egentlig? Er det et åndelig aspekt i dette? Jeg vil være forsiktig med å ta dette for langt og trekke bombastiske konklusjoner. Men Jesu landsmenn, jødene, har jo en viktig plass i historien, ikke minst når Jesus kommer tilbake. Det er i alle fall min tanke når jeg leser profeten Zakaria, kapittel 12, det 10. vers. Da skal de se på meg, på ham som de har gjennomboet, og de skal klage over ham som en klager over sin eneste sønn, og sørge bittert over ham som en sørger over den førstefødte. Tror den onde denne verdens Gud at han kan hindre Jesu gjenkomst om Israel opphører som jødisk stat? Vel, dette er altså mine tanker om det vi ser i verden i dag, så får dere ta det for det det er. Et navn som jeg vet dere kjenner godt er Øyvind Andersen. Hver kveld klokken 23.00 kan hans taleopptak høres på Jæren Misjonsradio. Carl Fredrik Wisløff klokken 10 og Andersen altså klokken 11. Vel verdt å få med seg, man finner det på nett og på DAB-radio. Øyvind Andersen forteller hvordan han i sitt yrke som prest ble utsatt for stor urett. Kirker og til og med bedehus ble stengt for ham, og det ble holdt ekstraordinære menighetsråd for å få ham vekk. Og så sier han som så at han ba for de som på denne måten forfulgte ham. For han så at det var jo budskapet som vekket harme, ikke han som person. Og den som gjør dette følger Jesu ord i samme kapittel, i vers 44. Men jeg sier dere, elsk deres fiender. Velsign dem som forbanner dere. Gjør godt mot dem som hater dere. Og be for dem som forfølger dere. Det er lett å bli trist og nedstemt når vi ser denne situasjonen som vi som land og folk står i.
I vers 11 sier Jesus: «Salige er dere når de for min skyld spotter og håner dere, lyver på dere, snakker ondt om dere på alle vis.» Og i denne åndskamp kan ikke kristne gjøre annet enn det Paulus oppfordrer sin venn Timoteus til. Forkynn ordet, stå klar i tide og utide. Vis til rette, tal til tukt og tal til trøst, med all tålmodighet og iherdig undervisning. For min skyld, sier Jesus altså. Det er det gamle hatet mot frelseren som rammer når den Jesus-troende blir utsatt for urett. Man kan i dag saktens tåle en tro på Gud eller noe guddommelig. En kjenning av meg gikk inn i en organisasjon han mente var kristen. Man skulle nemlig der bekjenne tro på at det finnes et høyeste vesen. Slik sies det når man tåkelegger sannhetene om Gud. Det religiøse i mennesket er flink til å lage seg slike tankebygninger. Ja, det er nok noe der ute. Det er mer mellom himmel og jord enn det vi kan forstå. Dette er kjente munnhell. Men en korsfestet frelser, se, det er noe annet. Guds sønn naglet til et kors, spottet og forslått, blodig og døende. Nei, der går grensen. Og når man legger til dette, at han gikk gjennom dette for min skyld og for din skyld, så skilles vannene. Mange rister på hodet i indignert sinne og mener at Gud kunne da ordnet dette på en annen måte. Han er da allmektig, er han ikke? Men for den som tror, så er nettopp dette korset stedet man går til med hele seg, sin sorg og sin glede, sine synder og nederlag, og så fylles hjertet av takk og lovsang. En del moderne evangeliseringsbevegelser og menigheter prøver å trekke mennesker til seg ved å fremstille det å være kristen som en slags garanti mot alt, fra sykdom til fattigdom. Og en kjent kristen TV-kanal bruker denne såkornsteologien så langt at det må kalles vranglære. Man sår inn for frelse, og man sår inn for helse, som om Gud lar seg kjøpe. En menighet på Østlandet har i sin logo en bedre hverdag. Og en stor menighet i Bergensområdet og flere andre steder har som visjon dette å lede mennesker til et nytt og bedre liv gjennom å følge Jesus. Og en annen menighet sier: «Vi er en relevant kirke som kobler mennesker med Gud og hverandre.» Relevant, det er tidens melodi. Vi må være relevante. Jeg vet ikke helt hva man mener med dette, men det legger i alle fall en stor aksept av vår tids kultur i dette. Rett musikk, friske talere med rettsjargong, gjerne ispedd morsomheter. Man må snakke slik at mennesker forstår det, sies det. Ja, det er det ingen grunn til å bruke fremmedord eller gamle, utdødde fraser. Men hvordan forkynner man lov og evangelium til mennesker som ikke har noe begrep om hva synd og nåde er? Om stedfortredende soning og evig liv? Det kan kun bli kraftløst budskap uten frelsende kraft, og så går folk lei. Stadig inviterer menigheter til forbønn for syke i helbredelsesmøter og påstander om at helbredelser skjer i mengdevis. Misforstår meg rett, det er godt for et menneske å få sin sak med Gud i orden. Ja, det er det beste som kan skje et menneske, og helbredelser skjer. Men etter Guds vilje, til den tid han har bestemt, og uten noe show og underholdning, og uten et stadig pengemas. Og det store i å be Gud om helbredelse fra sykdom er jo at vi i vår tro kan be: «Ikke som jeg vil, men som du vil, Herre.» Og la oss høre litt på Paulus sin oppfordring til Timoteus sammenlignet med dette. I hans andre brev til Timoteus i kapittel 2 leser vi: «Bær også du lidelsene som en god stridsmann for Kristus Jesus.» Også du altså. På samme måte som Paulus altså oppfordres han til å bære lidelse. For menneskets problem er ikke en trøblet og krevende hverdag. Det er vår synd som er problemet. Den skylder oss fra Gud, og det eneste som kan redde mennesket er at det ved troen på Jesus får del i den rettferdighet som han har til veie brakt for oss. Situasjonen i vår vestlige kultur har de siste år tilspisset seg på særlig ett område. Det som vi kan kalle kjønn og kjønnsidentitet.
På bare noen få år har det som alltid har vært de største selvfølgeligheter og akseptert av alle, blitt endret. Ekteskapet er ikke lenger for en mann og en kvinne, men nå er alle tenkelige og utenkelige konstellasjoner tillatt og blir sågar velsignet i mange kirker. Og det er ikke bare den norske kirke dette gjelder, ser det ut for, selv om den på en måte har ledet veien bort fra det som Gud har sagt. I dag er det kanskje her vi som kristne møter den mest konkrete forfølgelse, baktalelse og løgner om oss. Ja, det står slik i vår tekst at hån, løgn og baktalelse vil bli oss til del. Tenke seg til at man ikke lenger kan hevde at det finnes to kjønn, uten å bli ansett for å ha en eller annen slags fobi. Jeg har jobbet i det psykiske helsevernet i 32 år, men jeg har nå aldri hørt om en sånn diagnose. Tvert imot, her taler jo vitenskap og skaperverket sammen mot de moderne kjønnsoppfatninger. For til mann og kvinne skapte han dem. I dag gjøres det opprør mot dette. Har Gud virkelig sagt at det bare finnes to kjønn? På nrk.no kan man for eksempel se en video som underviser i dette. Visste du at det finnes 7 kjønn? Og så ser jeg at det skal være såkalt bygdepride her i Kvam i september. Og som et mottrekk mot dette har man satt inn annonse i lokalavisen fra mor, far, barn, som forklarer på en god måte hva vi egentlig står overfor. Og la oss være i bønn om at dette budskapet fra mor, far, barn når frem til mennesker. Å holde fast ved det tradisjonelle synet på kjønn, ekteskap og familie vil koste fremover. Der også loven vil kunne kalle dette hatefulle ytringer. Dette rammet den finske politikeren Päivi Räsänen, tidligere innenriksminister i Finland. Hun siterte Bibelen fra Romabrevet på Twitter under en debatt om kjønn og seksualitet etter at den lutherske kirke hadde deltatt i en pride-parade i Helsinki. Statsadvokaten i Finland har tatt ut tiltale mot henne, og hun risikerer opp mot 6 års fengsel for det hun har sagt. Og i Sverige ble en lærer nylig oppsagt for hun nektet å kalle en gutt for hen. Stadig har vi denne lov, der barn i mors mage tas av dage i et stadig større antall. Og så vil man sågar utvide grensen for når barnet kan fjernes. Slik er vi altså kommet. Her er vi kommet til dette, at man kan risikere fengsel i et nordisk land hvor vi har kors i flagget, rett og slett fordi man gir uttrykk for sin tro og sunne fornuft. Og Jesu ord er altså dette. Vi skal glede og fryde oss når vi opplever denne urett. Hvorfor og hvordan? Jo, for vi har en stor lønn i himmelen. Og i vers 12 sier han det slik, at slik forfulgte de profetene før dere. De sanne profeter altså, ikke de falske. De falske, de så hva folket ønsket seg og pratet dem etter munnen. Så ble de godt likt, og selv kongen nikket anerkjennende. Men hva sier Bibelen om de sanne profeter? I 2. Krønikabok kapittel 36 leser vi. Men de hånte Guds sendebud, spottet hans ord og holdt profetene hans for narr, inntil Herrens harme mot folket sitt ikke lenger kunne stoppes. Disse ordene forteller oss at Gud er hellig, han lar seg ikke spotte. Hans nåde er ny hver dag, og alle mennesker kalles til omvendelse. Men en dag er det slutt. En dag skal regnskap holdes, og da er det for sent. På fredag ble min mor bisatt fra Birkeland kirke. Og når man står sånn og ser utover Øfstund kirkegård, som jo er en veldig stor kirkegård, så fylles man med undring og ærefrykt. Jeg tror kanskje kirkegårder har slik virkning på mange kristne. For vår tro og vårt håp forteller oss dette, at en gang, vi vet ikke når, så skal gravene åpnes, mennesker komme ut, og så skal dom holdes. En tanke der fornuften melder pass, og det er greit nok, for det er troens øye som ser dette. I Matteusevangeliet, det 27. kapittel, fra vers 52 og 53,
så läser vi noe som jeg underlig nok aldri har hørt noen forkynne over. Vi leser om Jesu lidelse og død frem til vers 51, der vi leser det som skjer på langfredag, at når Jesus dør, så revner forhenget i tempelet fra øverst til nederst, som om Gud nå inviterer mennesket inn til seg og hans nærhet. Men så fortsetter det i vers 52. Gravene åpnet seg, og mange hellige som var døde, sto legemlig opp. Etter Jesu oppstandelse gikk de ut av gravene og inn i den hellige by, hvor de viste seg for mange. Mange hellige sto legemlig opp og gikk inn i Jerusalem altså. Jeg ser det liksom for meg. Vi la deg i graven i forrige måned, og så går du her. Kanskje noen løp og gjemte seg da de så sin kjære komme lys levende inn gjennom døren. Men jeg tror at dette var kun en liten forsmak på hva som venter der fremme. Og tydeligere kan det ikke være dette, at ved hans død har vi fått liv. Jesus spør om han vil finne troen på jorden når han kommer. Motstand og forfølgelse, men enda mer forførelse bort fra sannheten i ordet, har drevet mennesker bort fra frelseren, og Jesus spørsmål må kunne sies å være et retorisk spørsmål. Nei, han finner den ikke, eller i alle fall i et lite mål. Det er vekkelser stadig, og vi hører dem fra Kina og andre steder. Men påstander om de store verdensvide vekkelser og sågar endetidsvekkelser tror jeg vi må avvise. Jeg hørte det sagt sist søndag av noen at Bibelen forteller oss at vi nå står foran en stor vekkelse. Jeg tror dette er ønsketenkning. Det blir heller vanskeligere og vanskeligere å være kristen, og de fleste vil ikke ha noe med Herren å gjøre. Ikke i dag og ikke i morgen. Det blir kamp mot kristne skoler, menigheter og institusjoner om man ikke følger myndighetenes krav. Man vil fratas pengestøtte i første omgang, og så kommer trussel om straff om man vil holde fast på Bibelens forkyndelse, om samliv, om ekteskap, om livets to utganger, og så videre. Skal vi så preges av tungsinn og nedtrykkethet på grunn av alt dette som skjer? Skal motstanden mot kristne og den kristne tro som egentlig er motstand mot frelseren selv gjøre oss motløse? Nei, igjen, gled dere, sier Jesus. Og et annet sted, gled og fry dere. Og i et eventuelt endetidsperspektiv, løft deres hoder for deres forløsning stunder til. De som har gått med et bøyet hode kan løfte det nå og se ham som kommer. Dette kan vi gjøre på grunn av løftene. Guds løfter og det håp vi eier i og med en korsfestet frelser som er død for våre synder, som sto opp og lever i dag. Ingenting skal kunne rive oss ut av Herrens hånd. Det er vår tro, og det er vårt håp. Takk, Jesus. Amen.